Da var klokken ett her hos Nordnett Bank i Akersgata, og mitt navn det er Tommy Hulsund, og jeg får ønske velkommen til dagens nettmøte og presentasjon med Sparebanken Vest, som også er en bank som presenterer seg i ledd av vår bank og finans i november fokusmåned. Dere kan jo gå inn og lese mer om det på vår webside. Da ligger denne banneren da på toppen av forsiden når man logger seg inn på Nordnett. Som alltid, vi setter av en time her i dag. Presentasjonen tror jeg kommer til å vare cirka 20-30 minutter, og så tar vi eventuelle spørsmål som vanlig etterpå. Skriv gjerne inn spørsmål ved å bruke deres kontrollpanel som dere finner på skjermen. Der er det under questions at dere da må skrive inn disse spørsmålene, så vil jeg lese disse opp til Stig Tore Vangen, som er IR da, i Sparebanken Vest, som vil holde presentasjonen. Vi har også lagt en PDF av presentasjonen under handouts, så den kan man fritt laste ned fra kontrollpanelet også hvis man skulle ønske det. For eventuelle nye bekjentskaper så vil jeg også si velkommen til Nordnett, Nordens største nettmegler hos oss. Kan du handle aksjer, fond, børsnoterte fond, børsnoterte tradingprodukter, med mer i Norden, USA, Tyskland, Kanada, og aksjer i Norden, dersom du blir ny kunde, så handler du det fra 1 krone. Dette er et nykundetilbud, det har man da inneværende måned og neste. Så er man da litt smart, så blir man kunde om et par dager, så da får man dette kundetilbudet da, både i desember og januar. Som jeg sa, så har vi hatt litt fokus på bank og finans. Det har vært flere selskaper innom oss. Vi begynner å nærme oss slutten med presentasjonen i dag. For de som skulle ha interesse rundt disse forbrukslånsbankene, så kommer Instabanks ledelse til Nordnett i morgen og gjør en tilsvarende øvelse. Instabank er jo den nyeste av disse forbrukslånbankene. Hvordan har utviklingen til Sparebanken Vest vært på børs? Jeg tok ut et bilde fra 1998, det var det som var tilgjengelig i online trader. Vi ser her at den kom ned i hvert fall i finanskrisen, og så ser vi at den har fått et betydelig løft her da, den siste tiden, som egentlig alt av bankaksjer, både store og små, og inn- og utland, så har banksektoren vært en sektor hvor vi har sett betydelige pengestrømmer gå inn den siste tiden. Så det blir noe spennende å høre også hvordan ståa i Sparebanken Vest er, og litt også hvordan man kan bruke disse egenkapitalbevisene i en portefølje. Så med det, Stig, så håper jeg du er med meg, så skal du få min skjerm. Takk for det. Sånn. Da ser vi skjermen din, så da er ordet ditt, Stig, vær så god. Takk for det. Mitt navn er Stig Vangen. Jeg er ansvarlig for IR i Sparebanken Vest, og det er meget hyggelig å få muligheten til å presentere Sparebanken Vest til Nordnett sine kunder og investorer. Jeg tenkte jeg skulle snakke kort om banken, og så ta noen slader om egenkapitalbevis som egenkapitalinstrument. Så kort om resultatene, og så tre momenter som er viktige for å vite om Sparebanken Vest fremover. Kort om Sparebanken Vest. Vi er Norges nest eldste sparebank, etablert i 1823, så vi har lange røtter som vi forvalter videre. Vi er Norges tredje største norskeide bank, og vi har hovedkontor da i Bergen, Hordaland. Vi har gått fra 71 filialer i 2011 til 37 filialer ved utgangen av tredje kvartal 2016, og det skal ned til 35 filialer ved utgangen av inneværende år. Og vi tilbyr tjenester både i Hordaland, Sogn og Fjordane og i Rogaland. Konsernet tilbyr et spredt spekter av tjenester både innenfor bank, forsikring, aksjemegling og eiendomsmegling. Og vi har nå litt overkant av 160 milliarder i forvaltningskapital og 260 000
personkunder og 10.000 bedriftskunder. Og vi har et egenkapitalavkastningsmål på over 11%, eller en av de to beste egenkapitalbevisbankene i Norge. I vårt markedsområde, som er et utsnitt på venstre siden her, så er vi etablert som sagt i Hordaland, Rogaland og Sogn og Fjordane, der vi har ca. en markedsandel i Sogn og Fjordane på 20%. Vi har markedsandel i Bergensområdet på overkant av 20, og enkelte andre områder, tettsteder i Hordaland, på ca. 40%, der vi er markedsleder. Og så gikk vi inn i Rogaland for et par år siden, og der har vi en markedsandel på ca. 5%. Sparebanken Vest er et fullintegrert finanskonsern. Vi er selvstendige og uavhengige av noen allianser. Vi var med i Sparebanken 1-alliansen for en del år siden, men den trådde vi ut av, og har etablert nye produktselskaper i samarbeid med en del andre mindre sparebanker. Så Sparebanken Vest, vi eier et eiendomsmeglerselskap. Vi har et boligkredittforetak som vi finansierer virksomheten vår i. Vi har Frende Forsikring, Brage Finans og Norne Securities som produktselskaper. Og det er viktig for banken, både i det at vi får provisjonsinntekter når vi selger produktene via disse produktselskapene, og at vi får resultatandel i henhold til den eierandelen som man ser i den boksen i midten på disse selskapene. Verd Boligkreditt, det er et boligkredittforetak som vi drifter for en del mindre sparebanker. Sparebanken Vest er i hovedsak en personmarkedsbank. Vi har størstedel av våre utlån mot personmarkedet. Hvis du ser da i diagrammet på venstre, så ser du at 76% av våre utlån, det er i personmarkedet. Og det er en portefølje der 98% har et boliglånfinansiering med ganske lav LTV. Vi har 94% under 70% belåning. Og hovedsaken, hvis du deler det inn i geografi, så er 74% i Hordaland, 14% i Rogaland og 7% i Sogn og Fjordane. I vår bedriftsmarkedsportefølje, som utgjør 24% av vår låneportefølje, så ser man fordelingen på høyresiden her. Den er diversifisert i all hovedsak med eiendom, sjøfart, bygg og anlegg, og er i hovedsak en SMB-portefølje. Vi har som mål å satse i det segmentet der vi har komparative fortrinn her på Vestlandet, og det er i hovedsak lån på under 150 millioner kroner. For å gå kort over til sparebankmodellen. Egenkapitalbevis, det er en eksponering med beskyttelse, som det står her. Vi har i Norge hatt anledning til å utstede egenkapitalbevis, eller sparebanker, siden slutten av 80-tallet. Og det er et egenkapitalinstrument som har noen fordeler og noen ulemper, men det er ganske likt som vanlige aksjer. Forskjell er hovedsakelig at man har en beskyttelse ved underskudd. Det vil si at de fondene som man står listet opp her i bolk 1 og 2, det kan ved underskudd i banken bli nedskrevet til null før egenkapital til eierne, egenkapitalbeviserne, kan angripes. Så dette blir jo ofte omtalt som en aksje med airbag, eller en investering med beskyttelse. Man har altså her en beskyttelse på egenkapitalinvesteringen sin i form av grunnfondet i bankene. Og grunnfondet er da slik at siden 1823 så var jo Sparebanken Vest og mange andre sparebanker selveiende institusjoner, så alt akkumulert overskudd opp gjennom tidene er lagt til grunnfondet. Og per tredje kvartal 2016 så er grunnfondet i Sparebanken Vest ca. 7,7 milliarder kroner. Så det er jo stort sett den største forskjellen. Den andre forskjellen er jo at man har i hovedsak eierretten til selskapsformuen og innflytelse i bankens organer. Og jeg har tatt med en slide for vår fjerde kvartalspresentasjon som viser overskuddsdisponeringen til Sparebanken Vest i fjor. Og her ser man at av utbyttegrunnlaget, som er ca. 1 milliard, så tilfaller det en eierbrøk, altså noe tilfaller egenkapitalbeviseierne, og noe tilfaller samfunnskapital. Cirka 20%
tilfalt egenkapitalbeviseierne i fjor, og ut av det så betalte banken ut da ca. 1,10 kr i utbytte, som tilsier en utdelingsgrad på 33,8%. Og det får man da ved å dele da utbytte delt på det som går til egenkapitalbeviseierne. I mellomtiden så har banken gjennomført en emisjon i fjor som har økt da denne brøken til at ca. 25% av årets resultat vil gå til egenkapitalbeviseierne, og vi har guidet at utbytte vil ligge i det midtre delen av 50-80% av det som vi betaler ut til egenkapitalbeviseierne. Så det vil jo si at konsensuset i dag ligger på at analytikerkonsensus ligger på at Sparebanken skal betale et utbytte til egenkapitalbeviseierne på ca. 4 kroner i inneværende år. Det er viktig for oss å optimalisere både eiernes, altså vi driver jo har egenkapitalavkastning som et av våre hovedmål for å optimalisere da at utbyttet til eierne blir størst mulig fremover. Resultatene til Sparebanken Vest for tredje kvartal har vært veldig gode. Vi viser to kolonner, vi viser det absolutte resultatet og resultat eksklusive engangseffekter, og det gjør vi fordi at vi ønsker å være veldig synlig på hva som er den underliggende driften i banken, slik at investor kan enkelt se hva den underliggende bankdriften gir av avkastning. Driftsresultatet før skatt er 769 millioner kroner, mens eksklusiv engangseffekter så er det 466 millioner mot 300 millioner i tredje kvartal 2015. Og det, grunnen til at det er en stor forskjell der, er at banken har endret pensjonsordning for de ansatte i tredje kvartal, og det har gitt en gevinst på 245 millioner kroner. Så vi har gått fra ytelsebasert pensjonsordning til innskuddsbasert pensjonsordning for alle bankens ansatte. Resultatet har gitt en god egenkapitalavkastning på 20%, men hvis du justerer for engangseffektene, så er underliggende egenkapitalavkastning 12,3%, som er over vårt målsatte mål. I tredje kvartal så solgte banken også en overvåkningsportefølje av misligholdte lån, så ved inntektsføring på tapene på 36 millioner, men hvis man justerer for det, så har man underliggende tap på 22 millioner kroner, som er lave tap for kvartalet. Vi har også i kvartalet guidet på lavere tap for året, på grunn av at vi ser at vi har god kvalitet i porteføljen, og vi er komfortabel med å si at vi kommer til å ende året på mellom 100 og 150 millioner i tap for 2016. Kostnadsutviklingen i banken er god. Som jeg sa, så har vi skalert ned en del kontorer og filialer, og vi har underliggende kostnader på 339 millioner, som er ned 10 millioner for tilsvarende kvartal i fjor. I prosent så ser vi at egenkapitalavkastningen i den røde søyle er veldig gode, som er rapportert egenkapitalavkastning. I de grå søyle så ser man da at egenkapitalavkastningen justert for engangseffekter, så vi viser et bilde på den underliggende avkastningen i banken. Og som vi ser de siste kvartalene har den vært veldig god, og over da målsatt mål på 11%. Resultat per egenkapitalbevis, det er viktig nøkkeltall for våre eiere. Her kan man altså se hva som tilfaller enkelt på hvert enkelt egenkapitalbevis, og hvis man da summerer opp første kvartal, andre kvartal og tredje kvartal 2016, så vil man havne på ca. 5,15, som gir da summen hittil i år, og så har vi et fjerde kvartal som vi skal legge til der, og ut av den summen så betaler vi ut ca. 65% av det til i utbytte. Bokført egenkapital per egenkapitalbevis er i søyle til høyre, og her ser vi at vi har i overkant av 49 kroner. Dagens børskurs er vel sånn ca. 46,50. Så da ser vi at Sparebanken Vest, som mange andre sparebanker, er priset under bokførte verdier, ca. 0,95 per i dag.
Og den kapitalen som vi har notert på børsen er ca. i underkant av 3 milliarder kroner. For å komme tilbake til tre punkter som jeg vil at man skal huske når man snakker om Sparebanken Vest, så er det at banken er veldig godt kapitalisert. Grunnet nye regulatoriske krav så har jo den målsatte listen for de fleste banker i Norge vært en ren kjernekapital på 14,5%. Nå har Sparebanken Vest i løpet av tredje kvartal kommet over listen og er på 14,8%. Og det er i all hovedsak grunnet god resultatakkumulering, som jeg har nettopp vist. Vi har begrenset balansevekst i balansen, og så har vi gjort en del kapitaltiltak som å justere, eller om, som jeg nevnte, med dette med ytelse, har vi endret pensjonsordning i banken og satt alle på innskuddspensjon. Utbyttestrategien til Sparebanken Vest er at utdelingsgraden skal ligge mellom 50-80% av egenkapitalbeviset eiernes andel av overskuddet. Og som jeg viste da i den foregående sliden her, så har vi nå sagt at på grunn av god kapitaldekning, god lønnsomhet, så øker vi utdelingsgraden til midtre del av utbytteintervallet. Så det kan jo man regne ut direkteavkastningen selv, men den tror jeg skal ligge ganske høyt sammenlignet med flere andre investeringsmuligheter i dagens marked. Moderat risiko og lave tap. Sparebanken Vest er som sagt en stor del personmarkedsbank. Vi har begrenset utlån til olje offshore, som vi får en del spørsmål om i disse dager. Vi har et bedriftsmarkedsutlån på 32 milliarder, og ca. 1,4 milliarder av de, ca. 1% av totale utlån, går til olje og offshore, og da hovedsakelig til offshore skip. Sparebanken Vest har ingen direkte eksponering mot oljeselskaper eller rigger. Vi har redusert eksponeringen mot dette segmentet de siste kvartalene, og de her kan se ut av tabellen her vår eksponering mot hvert enkelt segment og antall skip vi er eksponert mot i dette segmentet. I sum, ganske begrenset utlån, og vi er veldig komfortable med disse kundene. De fleste av disse er større engasjementer som allerede er restrukturert med ny kapital. Og det gjør jo at vi har en litt annen utvikling på misligholdte og tapsutsatte engasjement enn det sammenlignende banker har. Vi gjorde en opprydning i 2014, og som man ser her ut av de grå søylene, så har man en veldig jevnt og stabilt nivå på misligholdte og tapsutsatte engasjementer, altså ingen økning i løpet av 2016, som et veldig positivt tegn. Og kombinert med at vi har et høyt avsetningsnivå, både på individuelle og gruppenedskrivninger, tilsier det at vi har et robust avsetningsnivå på ca. 1 milliard kroner til å møte fremtidige utfordringer. Og hvis du da ser spesifikt på bare bedriftsmarkedsporteføljen, så har vi avsetninger på over 3%, som er det høyeste av sammenlignbare banker som vi vet om i hvert fall. Jeg har sagt at vi har lave individuelle tap. Her ser vi en kvartalsvis utvikling på individuelle, det som vi kan tilføre hver enkelt kunde, og gruppenedskrivinger, som er da den bolken man ikke kan gi til hver enkelt kunde, men som man tar på et sånn skjønnsmessig grunnlag. Og her ser man at vi har ca. 89 millioner de siste år i individuelle nedskrivinger, som er da veldig lave nedskrivinger og tap i Sparebanken Vest siste tid. Og det er en glede at også vi får stemplet det eksternt. Som eneste bank i dette markedsområdet, så har Moody's oppgradert utsiktene til Sparebanken Vest fra negative til stabile, med bakgrunn i at vi har gode resultater, vi har økt kapitaldekning, vi har gunstig utvikling innen tap og misligholdte engasjement, og vi har begrenset eksponering mot olje offshore og næringseiendom i utsatte områder. Så det er vi godt fornøyd med. Bank er jo i en brytningstid der vi ser at kundene endrer sine
tjenester og hva de legger vekt på når de bruker bank. Og vår strategiske utfordring her ligger jo i det å forme fremtidens sparebank i det digitale skiftet som skjer nå. Vi har som sagt lang historikk, men vi ønsker å være veldig offensive når vi går fremover med det vi må fornye oss, samtidig som vi ivaretar det som er grunnlaget for at kundene velger oss som bankleverandør. Her ser vi et bilde på at mobilbanken øker. Dette er vår største kundekanal i dagens marked. Fra å bare bli lansert for et par år siden, så er det nesten nå 2 millioner innlogginger der i måneden, mot at nettbanken er ganske stabil. Det tilsier det at vi må intensivere arbeidet med å utvikle gode produkter og tjenester i mobilbanken fremover. Og her ser vi at digitalt salg øker i stort tempo i Sparebanken Vest. Her ser vi fra 14, 15 og 16 hva som av salget som går digitalt, og det går, altså denne takten er ekstrem, både spareavtale, fond, BSU, reiseforsikring, alt blir gjort nå mer og mer selvbetjent, og derfor må vi intensivere ressursene på dette området. Det er en glede. Altså, Sparebanken Vest skiller jo seg ut fra de andre bankene med at vi har vår egen IT-avdeling in-house. Vi har ingen offshoring av IT. Og det gjør vi fordi at vi kan komme, og vi føler vi kan gi verdiskapning både til kundene og eierne ved å utvikle produkter som genererer avkastning både til kunder og eiere, og gjør slik at responstiden blir kort for hver enkelt transaksjon, nytt produkt, nye lånesøknader osv. Neste periode så ser vi på selvbetjening av boliglån, selvbetjening av forbrukslån og selvbetjening av refinansiering av boliglån. Så dette er produkter som kundene våre etterspør, som vi sitter i eget hus og utvikler og kan komme på bordet med ganske kjapt. Og resultatet ser vi i kåringer. Sparebanken Vest er kåret å ha Norges nest beste mobilbank, og det er et resultat av at vi kan sitte internt og gjøre den utviklingen nærmt kunde. Vi har også en egen avdeling som er innenfor roboter. De forenkler og forbedrer arbeidsprosessene i banken. Vi er veldig opptatt av å måle alle arbeidsprosesser og alle arbeidsdager som vi sparer på å bruke roboter. Vi standardiserer mest mulig av produktene våre, slik at vi til enhver tid kan automatisere de i siste ledd. Og det skal gi redusert responstid mot kunder, kortere ledetider, standardisering og forbedring av prosesser. Så det er det som er fremtiden, og det resulterer jo i at banken har endret både kostnadsstruktur og kontorstruktur og kompetanseprofil de siste 5 årene. Her ser vi at vi har gått fra 71 til 35 kontor ved utgangen av 2016, men vi har også tatt ut 130 årsverk i denne samme perioden, eller den siste perioden, og nå holder vi på å rekruttere en ny type kompetanse i Sparebanken Vest for å møte fremtidens behov på dette området her. Og det resulterer jo i lave kostnader, altså automatisering og standardisering, færre kontor. Det gjør at vi ser at vi har en flat kostnadsstruktur. Altså Sparebanken Vest har en kostnadsprosent hittil i år på 36%, og det tror jeg er en av de mest kostnadseffektive bankene i Norden. Og vi ser at årsverksutviklingen og mål for 2016 er at vi har færre og færre årsverk, og vi skal ved utgangen av første kvartal 2017, altså ca. andre kvartal 2017, være på en årsverksramme på ca. 700 mennesker. Så det er veien Sparebanken Vest går i dag, og jeg tror at det er en veldig lønnsom vei å gå for både eierne, og ikke minst for de produktene vi kan utvikle til kunde. I personmarkedet så er vi den foretrukne personmarkedsbanken her på Vestlandet i vårt markedsområde i Hordaland. Vi har ca. 103 milliarder i personmarkedsutlån, og vi har en vekst på gjennomsnitt i de 3 siste årene på nesten 8%. I bedriftsmarkedet så har vi litt mer moderat vekst. Vi har ikke vokst mye på toppen av den sykkel som vi har vært i olje og offshore, og det tror jeg har vært ganske fornuftig, og det er et ledd i en del i styrets og ledelsen sitt strategi om å ha god balansekontroll i
dette kapitaloppbyggingsregimet norske banker har vært gjennom det siste året. Marginutviklingen er jo den viktigste delen av vår topplinje. Her ser vi i venstre del utlånsmarginene våre målt mot 3 måneders gjennomsnittlig NIBOR. Vi har hatt veldig positiv utvikling i bedriftsmarkedet, som har holdt stabile marginer siste kvartal, mens i personmarkedet så har vi da litt nedgang den siste tiden, men som kjent så har jo de fleste bankene kommet med nyheter nå i media om nye reprisinger av boliglånskundene sine, så det er jo en sannsynlighet at dette stabiliserer seg også videre fremover. Sparebanken Mest har jo som sagt ca. 100 milliarder i personmarkedskunder, så det er jo klart at ca. 10 punkter, det er ca. 100 millioner kroner i resultatbidrag på dette. Så det er noe som er veldig viktig for investorer også å følge med på, siden det har så store resultateffekter. I tillegg til det så har Sparebanken Mest etablert både en del produktselskaper, og der har vi Frende Forsikring, som har blitt en juvel for banken. De har en egenkapitalavkastning per tredje kvartal på 22%, over 100 millioner i resultat for skatt, og i tabellen til høyre så ser man altså Sparebanken Vest sitt resultatbidrag på hvert enkelt produktselskap. Brage Finanser er jo også i god utvikling. De er jo et leasingselskap som er etablert her i samme bygg som vi sitter. Og så har vi Verd, og så har vi Norne, som også har vært gjennom en restruktureringsprosess, som forventer å ha et nullsumbidrag i 2017. Men det er ingen stor investering for Sparebanken Vest. Så oppsummert. Tredje kvartal har vært et veldig godt kvartal for Sparebanken Vest. Vi har levert 769 millioner kroner. Vi har veldig høy egenkapitalavkastning drevet av 2 engangseffekter, men også god underliggende bankdrift. Vi har en kjernekapital på 14,8%, som gir grunnlag for økt utdeling. Vi har lave ordinære tap på 22 millioner kroner. Vi har god underliggende kostnadsutvikling, lavere enn tilsvarende periode i fjor. Vi har fått ekstern stempel på at Moody har oppgradert utsiktene til Sparebanken Vest. Og så har vi 2 engangseffekter som bidrar til at resultatet er ekstra godt i tredje kvartal. Hvis du ser fremover, så har Sparebanken Vest som sagt 76% personkundeportefølje. Det gir lavere risiko i dagens marked. Vi har lav direkte eksponering mot olje og offshore. Vi har et tapsnivå for 2016 som anslås til ca. 150. Når vi gikk inn i året, så anslo vi at det kommer til å ligge på ca. 300 millioner, men nå har vi nedgradert og nedjustert. Så det er en veldig positiv utvikling. Vi er solid kapitalisert med 14,8 i ren kjernekapital. Vi har gjort og gjør offensive grep for å møte det digitale skiftet med blant annet å ha en intern IT-avdeling. Vi ser for oss at vi vil ha flat kostnadsutvikling i 2016 og 2017, og vi vil påstå at vi har en attraktiv utbyttepolicy og forventning om høy direkte avkastning fra nå av. Og hvis jeg kan driste meg til å si at en egenkapitalinvestering i Sverige, det er ren eksponering mot norsk økonomi, det er lav direkte eksponering mot olje og offshore, det er en stor eksponering mot en solid PM-portefølje, og det dominerer det overordnede risikobildet i Sparebanken Vest. Vi har en stor airbag med stort grunnfond som gir beskyttelse for egenkapitalinvestorene, som jeg snakket om i begynnelsen. Vi har et grunnfond på 7,7 milliarder. Vi er solid kapitalisert, og grunnen at det er viktig er jo at det gir oss grunnlag til å ha en attraktiv utbyttepolitikk fremover, og vi har en forventning om høy direkte avkastning. Hvis konsensus er rundt 4 kroner, og kursen er rundt 46-47, så kan man regne selv hva det blir i prosent, men det tror jeg er ganske attraktivt. Det var det, Tommy. Jeg gikk gjennom på ca. 20-30 minutter, og hvis det skulle være noe, så hører jeg fra deg på spørsmål.
Veldig, veldig bra. Det har kommet inn et par spørsmål, så vi tar disse. Og til dere også som nå sitter eventuelt og lurer på noe eller ønsker å stille spørsmål, skriv disse inn til meg, så skal jeg få lest opp disse. Vi kan jo starte med spørsmål 1. Du viser til sterk økning i resultat per egenkapitalbevis på 2,44 i Q3. Hva skyldes denne endringen? Ja, altså, resultat på egenkapitalbevis er veldig høy i Q3 i år, grunnet at både pensjonsordningen, at vi endrer pensjonsordningen for de ansatte, og at vi har solgt en portefølje av misligholdte lån til Lindorff, har gitt to resultateffekter. Og begge disse resultateffektene går inn i grunnlaget for egenkapitalbeviseierne. Så derfor er det økt betydelig i eller det vil si det er ekstraordinært i tredje kvartal 2016, men det vil som sagt legges inn i egenkapitalbeviseierens andel av overskuddet, og derfor også i utbyttegrunnlaget. Spørsmål nummer 2, det lyder som følger. Hvorfor prises så mange av egenkapitalbankene under bokførte verdier? Har du noen kommentar til det? Jeg tror ikke jeg skal drive og kommentere så veldig mye på prising, men det er jo klart at det er jo i forhold til hva andre banker priser til, så kan jo det ses rart ut, men det er klart at prisingen er det investorene som styrer, så ja, jeg kan ikke uttale meg noe mer om det. Men det er klart at det egenkapitalbevisbankene stort sett alle i Norge prises fra prisbok 1 til prisbok 05, som jeg kjenner til, og så er DNB litt over. Men ja, det er sånn det er. Ja. Sektoren og egenkapitalbevis er kanskje et litt kallet eksotisk instrument som ikke er så godt markedsført som aksjer. Spørsmål 3 lyder som følger. Tar dere hensyn til engangseffekter eller unormale resultatutslag ved fastsettelse av årlig utbytteandel? Ja, altså, så fremt ingen annet blir opplyst om, så faller alle ekstraordinære poster i utbyttegrunnlaget. Det gjør det. Så når vi selger bankbygg eller gjør andre ting, så tilfaller det også egenkapitalbeviseierne i henhold til den brøken som vi har nå. Brøken i Sparebanken Vest er nå ca. 25-75. Ja. Ja. Hvordan fordeler egenkapitalavkastningen seg i forretningsenheten i banken, for eksempel BM versus PM, sikkert bedriftsmarked og personlig marked, kanskje? Ja. Personmarked. Ja, her kan jeg ikke svare sånn spesifikt, for det tallet har ikke vi gitt ut, men det som vi har sagt tidligere er jo at det har jo vist seg slik nå at den risikojusterte avkastningen i personmarkedet, altså boliglån, er veldig god for øyeblikket. Det ser vi også på andre banker som driver med det. Og at marginene i bedriftsmarkedet og særlig større utlån de senere årene har vært stor konkurranse om og har kanskje vært litt lav i forhold til den risikoen man påtar seg. Men det ser man er endret, men vi har ikke noe spesifikt fikk et tall for vår virksomhet på dette området. Som vi har offentliggjort, altså. Ja. Spørsmål 5 er, du viser til en del endringer i bank de neste årene. Hva tenker dere rundt direktivet PSD2? Ja, det kommer vi tilbake igjen til. Det er flere direktiver og endringer i bank. Det er både det, og det er nytt IFRS 9. Vi kommer tilbake igjen til alle de direktivene og hva vi tenker om det i vår fjerde kvartalspresentasjon. Når avholdes den? Den er vel 5. eller 4. februar.
om jeg ikke tar helt feil. Det var de spørsmålene som hadde kommet inn til oss her foreløpig, Stig. Så vi kan jo se om det kommer inn noen flere her nå, men er det noe du vil runde av denne sendingen med å si? Er det noe du vil highlighte? Det står jo en del på skjermen der, naturligvis. Ja da. Det jeg vil highlighte er at Sparebanken Vest er en bank med lav risiko, som gir høy direkteavkastning, attraktive utbyttenivåer. Og så er det sånn at hvis folk lurer på noe, ønsker å ta kontakt, så er det bare å ta kontakt direkte til meg. Du finner kontaktdataen på hjemmesiden til Sparebanken Vest, og bare gi meg en mail eller ring meg, så kan vi ta en prat om ulike momenter. Så det er bare å ta kontakt direkte, så skal jeg være behjelpelig så kjapt det lar seg gjøre med å besvare de spørsmålene man vil måtte ha direkte. Veldig bra, Stig. Da får du ha takk så mye for dagens presentasjon og flotte svar på de spørsmålene som har kommet inn. Takk til dere også som deltok på livesendingen og stilte spørsmål. Som alltid så legger vi opp våre sendinger, opptak av disse, på nordnettbloggen.no. Så sjekk innom der i løpet av morgendagen, så er nok det ute der. Og der kan man også se de gamle opptakene også innen bank og finans eller andre sektorer som blir liggende der. Så med det så får jeg ønske alle en riktig så fin dag videre, så høres vi snart igjen. Ha det bra. Takk for det.